Hallo alle sammen, i dag skal jeg ha en sånn innkjøpsvideo av noen ting jeg har kjøpt i det siste. Det er litt forskjellige ganger jeg har kjøpt de forskjellige tingene da. Og det er som regel folk som har kjøpt det for meg, for eksempel når noen har vært på ferie eller et eller annet sånt. Så ja, dette er ganske mange forskjellige turer da, eller fått folk til å kjøpe ting for meg. Så det er litt sånn mix av forskjellige ting, men det meste av det er da sminke ting, så... Alt er gøy. Også, noen av tingene er det du har kjøpt i USA. Da kommer jeg en enda større USA sånn innkjøpsvideo om kanskje 2-3 uker. Hun skal ta med mange goodies til meg som jeg har kjøpt. Eller som hun har kjøpt for meg da, eller jeg sendte hun, og jeg gleder meg så utrolig mye. Men jeg fikk jo venninna mi til å kjøpe noen ting for meg når hun var i USA, så noen av de tingene er fra hun. Og også litt sånne andre ting, så da kan vi egentlig bare begynne. Det første vi kan begynne med er egentlig en kjole og noen sko som jeg kjøpte på Lille Bille. Som dere sikkert har fått med dere, er den butikken jeg jobber på, og det går ikke an å gå der uten å ha noe du har lyst på, for dette er så mye fint der. Men jeg kjøpte meg noen Toms, og den har jeg allerede brukt noen ganger, så derfor kanskje de ikke ser sånn helt ny ut. Men dette er noen sånn brun-grå, kjempefine Toms, og jeg elsker de. Jeg elsker denne her fargen, jeg synes de går til veldig mye. Så jeg er veldig fornøyd med det. Jeg har allerede gått med det et par ganger, og jeg er super fornøyd. Vi kjøpte en veldig fin kjole som jeg brukte i går. Det er en sånn fin sommerkjole. Som dere ser, er nydelig. Jeg vet ikke hvor mye dere ser, men den er i hvert fall sånn helt blonde her oppe. Og så er den en sånn kjempefin korall-oransje farge her nede, som jeg synes er veldig bra. Vi har den også i blå, men jeg ville gå for den her da, for det klær min hudtone litt bedre. Men den her gikk jeg faktisk med i går på 17. mai, så den var jeg veldig fornøyd med. Jeg synes den var veldig fin, så den kommer jeg nok til å ikke bruke veldig mye mer i sommer når jeg skal på ferie og sånt, for det er en veldig fin kjole. Merket er Dry Lake, så de har jo den på andre butikker enn Lille Bille da, så ja, den er fra merket Dry Lake. Og så kjøpte jeg et par ting fra Nelly.no, og jeg kjøpte denne her. Dette er en sånn en sånn på en måte stor, men på en måte liten. Det er sånn sånn kort t-skjorte da. Han stopper sånn rett over navlen. Noe jeg synes er så kult. Sånn ser det den ut, og jeg synes den er dødskul. Jeg tenker den her kan bli veldig kul til en sånn high-waisted shorts. Så tror jeg den blir veldig kul, så den gleder jeg meg veldig til å prøve ut. Og ja, den kommer nok til å bli mye brukt, regner jeg med. Jeg kjøpte jo noen sko på salg, siden jeg hadde lyst på sånne røde, korte sko ganske lenge, for jeg synes det er veldig kult. Det kan på en måte sprite opp et helt antrekk. Og jeg kjøpte denne her, det kostet, jeg tror det var 70 kroner, så jeg var veldig fornøyd av. Merket er Exani. Don't know. Størrelse 38. Og det passer meg kjempefint. Jeg er egentlig sånn 37-38, men jeg pleier til å kjøpe 38, for jeg vet at da passer de i hvert fall. Men de er kjempekule. Jeg har allerede prøvd de en gang. Jeg skulle egentlig vente om å bruke denne tingene til jeg skulle gjøre denne videoen. Men de passer så bra til et antrekk jeg hadde forrige uke. Og jeg fikk mange komplimenter om de. Så de var jeg veldig fornøyd med. Og kommer definitivt til å bruke masse mer nå i sommer. Fordi de er en sånn lite hint av farge da, i antrekket. Så jeg bruker mye svart, som dere sikkert ser. På Nelly kjøpte jeg ut solprodukt fra Glow Minerals, og det var jeg på Instagram. Jeg husker ikke helt hva Instagram-kontoen hennes heter, men jeg kan skrive det her. Hun anbefalte dette solprodukt her, og jeg ble veldig interessert, for dette var liksom, hun skrev at det var det beste hun hadde prøvd, og at Benefit Hoola, som er mitt favoritt solprodukt, hvis dere ikke visste det, var liksom ingenting i forhold til dette her, så da tenkte jeg, ok... Jeg trenger den. Så da kjøpte jeg denne her, men jeg kjøpte den, og så jeg til og med ikke på prisen, men jeg tror den koster 450 kroner, og det er det dyreste jeg noensinne har betalt for et solpudder. Det er sånn, jeg angrer egentlig rett etter jeg bestilte det, for det var sånn 450 kroner for et solpudder. Det er liksom, mine to Naked-paletter koster ikke så mye engang, så det er sånn, sånn, det var dumt av det, tenkte jeg bare. Men jeg kjøpte det i hvert fall, og ja... Det ser sånn her ut. Har et fint speil, og fargen er jo kjempefin. Det er jo en sånn to brune farger. En som er mer
brun, og en som er mer sånn gull. Dette er sånn gull. Denne her er ikke så mye skimmer, denne er mer skimmer i seg. Og jeg er faktisk veldig fornøyd med denne her. Jeg har prøvd den et par ganger, og jeg synes den er veldig fin. Men jeg skal ikke si for mye om denne produkten her, siden jeg kommer sikkert til å nevne de i andre favorittvideoer. Jeg skal selvfølgelig skrive omtale på mange av produktene her. Men jeg synes det var en veldig fin farge, og hvis jeg blander begge to sammen, så er det en sånn nydelig farge. Jeg har hatt lenge lyst på et solpuder med litt mer skimmer. Dette her har litt skimmer i seg, siden denne fargen her er litt sånn gull. Og endelig fikk jeg et. Det var mellom denne her og Too Faced Sun Bunny, men da ble det Glow Minerals, og jeg så langt er veldig fornøyd. Det er veldig, veldig fint, så den tror jeg kommer til å bli veldig mye brukt. Jeg har den på meg i dag også, hvis dere lurte. Så ja, den kjøpte jeg. Når tanta mi var i Roma, så fikk jeg plutselig en melding om «Hei, jeg er på Sephora, er det noe du trenger?» Jeg tenkte bare, oi, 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 ja, ja, selvfølgelig trenger jeg noe. Hva trenger jeg? Ingenting, egentlig. Men selvfølgelig har jeg lyst på noe når noen spør om de skal kjøpe noe til meg fra Sephora. Så da spurte jeg om hun kunne kjøpe med Benefit Rocket Tour. Det sto mellom enten Rocket Tour eller Coralista, som er en annen nylig farge. Men den passer jo egentlig mer til sommeren. Men jeg har veldig mange like farger, har mange sånn koralfarger. Så tenkte jeg skulle gå litt ut av min komfortzone og prøve denne her. Pakningen er litt sånn, vet ikke, ikke helt sånn min favorittpakning. Ser litt sånn rar ut, men ellers så lukter den sykt godt. Det er Benefit Blush, den lukter veldig godt. Og den har sånn veldig kult design på en måte. Det står Rock, og så er det, ja, det er basically bare en veldig fin, naturlig, kan ta en liten swatch av denne. Jeg ble veldig positivt overrasket over fargen på denne her, for jeg trodde den skulle være litt mer kaldtoner, og jeg passer ikke så veldig godt sånn kalde farger på kinnene mine. Men han ble ikke sånn kaldtoner på huden min i det hele tatt, faktisk. Han ble bare sånn sykt fin, sånn naturlig. Jeg vet ikke, jeg klarer ikke å forklare denne fargen. Det er liksom en av de vanskeligste fargene. Jeg klarer ikke å forklare den. Jeg beklager. Men dere ser jo, så sånn ser den ut, og ja, Benefit Blushene er jo veldig gode, men de er jo veldig dyre også, så det er ikke noe som jeg kommer til å kjøpe alle meg om, for dette er jo dyre, men jeg har et par andre av denne her, og jeg synes de er veldig gode, og den synes jeg var veldig fin, og lukter veldig godt, veldig fin farge, så jeg er veldig fornøyd med denne her så langt. Når hun ga meg det, når hun kjøpte den Rocket Tour Blushen for meg, så ga hun meg jo en sånn, et solpuder som hun synes var litt for mørkt for henne, så da fikk jeg det, og da ble jeg selvfølgelig veldig glad, for at jeg føler jeg kan få på en måte de fleste produkter til å fungere på en eller annen måte, om det er som øynskygge, eller om det er som solpuder, eller hva som helst. Men da er dette her Smashbox Halo Hydrating Perfecting Powder. Og hvis dere har sett på videoene mine før, så vet dere kanskje at jeg liker veldig godt det vanlige Halo-puder til Smashbox. Og dette her er da solpuder i samme serie. Og dette her er jo da brukt, så derfor ser det kanskje litt messy ut. Nei, det gjør ikke det. Men det er sånn her når du twister på den, og så kommer det solpuder ut. Og det er en litt mørk farge, men jeg synes ikke den var for mørk, faktisk. Så, sånn ser den ut. Og jeg skal selvfølgelig si mer om den også. Jeg var veldig, veldig glad for at tante ga meg denne her, og det var kjempesnilt av oss. Tusen takk, tante. Jeg ble veldig fornøyd. Så var mamma og pappa i Sverige, og da selvfølgelig har jeg lyst på noe fra Tekstfri. Så da kjøpte de en sånn her Clinique Cheek Pop i fargen 02 Peach Pop, og jeg har sett noen forskjellige YouTuber snakke om den her, og jeg synes de ser veldig fine ut. Det er jo, pakningen er jo superfin. Det ser sånn ut, og du åpner, så er det på en måte en blomst. Hvis dere ser, den er jo så fin, så ja, den er nydelig. Sånn ser den ut. Veldig sånn fin sånn korallfersken farge. Den har litt sånn gullskimmer i seg, men han er ikke sånn, denne her på en måte ikke skimmer i seg, føler jeg. Han ser mye mer naturlig ut enn for eksempel sånne andre sånne typiske korallfarger med gullskimmer i seg. Han er litt mindre skimmer, og denne her er pigmentert, veldig pigmentert. Det er en sånn veldig sånn fast produkt, men han er alligevel veldig pigmentert, og så langt har jeg likt han veldig godt. Og ja, den var kjempefin. Mamma kjøpte tre neglelakker til meg fra L'Oreal, så ja, den første her er da en lys rosa. Fargen 202, Marie Antoinette. Den neste her er
208 So Chic Pink. Jeg gleder meg veldig mye til å prøve den her. Det er veldig sånn meg-farge, så den gleder jeg meg veldig til å prøve. Den siste her er 613 Blue Reef. Og det er en sånn veldig fin sånn grønn turkisblå farge, og den var superfin, så ja, den blir sikkert fin mot høsten, vil jeg tro. Så er det tre tingene som venninna mi kjøpte til meg når hun var i USA. Det er bare et par ting, men jeg selvfølgelig er veldig excited for det om, for dette er jo ting som er litt vanskeligere for meg å få kjøpt her i Norge. Hun kjøpte to foundations til meg, og begge er egentlig i feil farge, men det går greit. Jeg kan bare blande dem med andre. Den første her ser det ut som jeg har brukt dødsmye, men det har jeg ikke. Jeg prøvde den en gang, jeg bare prøvde den på hånda mi. Men det ser ut som jeg har brukt den dødsmye, men det er på grunn av at det lukker her liksom helt, sånn helt inntil her, og det er sånn irriterende pakning. Men det er da den her CoverGirl Outlast Stay Fabulous 3-in-1 Foundation. Dere har sikkert alle sett den her på YouTube før, for basically alle beauty gurus har snakket om den her, vil jeg tro. Men jeg ville bare prøve den her i forhold til den fra Max Factor. Jeg har ikke prøvd den enda, men jeg skal si ifra. Men det ser ut som jeg har prøvd den dritmye, men jeg har egentlig bare prøvd den på hånda mi for å se om fargen var rett, og fargen er litt for lys. Så jeg kjøpte min favoritt foundations ever. Jeg elsker den. Dette her er Revlon Colorstay Whipped Cream Foundation. Og dette her er verdens beste foundation. Jeg elsker den. Det er min absolutt favoritt. Den fargen jeg hadde før heter Buff, men den var litt for lys, så jeg ville prøve den som heter Sand Beige, tror jeg. Men jeg hadde ikke den heller, så da kjøpte jeg Natural Beige. Og denne her er veldig rosa, tror jeg. Jeg vet ikke om dere kan se det, men den er ganske mørk og ganske rosa, tror jeg. I hvert fall sånn jeg, når jeg ser opp fra nå, så ser den ganske sånn ut. Men som sagt, jeg vil selvfølgelig få den til å fungere og bare blande den med en annen foundation. Og ja, denne her er fantastisk god. Jeg prøvde denne her før, og den gjør skikkelig full dekkende, men ser det jo veldig naturlig ut. Lett å blande inn i huden og holde hele dagen. Så denne her gleder jeg meg så mye til å prøve igjen. Jeg elsker den. Så jeg kjøpte også en concealer, og dette her er en av mine favorittconcealer. Det er fra Maybelline, og de heter Eraser Dark Circles. Og fargen er da Fair, og jeg har veldig lyst til å prøve de andre fargene også. Det er Brightening og Neutralizer. Det har jeg veldig lyst til å prøve, det skal nok søsteren min kjøpe til meg. For jeg elsker denne her, de er skikkelig sånn mjuk under øynene, og det er min sånn, jeg synes de er så behagelige på, og jeg er veldig fornøyd med deg. Så kjøpte hun en kost til meg fra MAC som jeg har hatt lyst på veldig lenge. Det var på grunn av at en make-up-artist her på YouTube som heter Jaclyn Hill, som dere sikkert alle vet hvem er, veldig kjent make-up-artist, bruker denne MAC 242-kosten til å påføre sånne pigmenter og sånne øynskygger på øyelokket. Og ja, den, jeg har bare en sånn lignende kost som denne fra før, så jeg trengte uansett en ny en. Og den ser veldig god, den er egentlig veldig god, så denne her gleder jeg meg veldig mye til å prøve. Jeg prøvde den i går til mitt Nike 3-palett, for at Nike 3 har noen farger som er ganske sånn glittrete, så de er litt sånn vanskelig å ta på, litt sånn tørre. Så da må du spraye litt vann på kosten, eller settingspray, eller hva som helst. Og så med en sånn her flat kost, og så ta det bare forsiktig på. Og da vil det være mye bedre om du bare bruker en vanlig kost og så tar litt av det på, for da vil det ikke fungere. Så denne her prøvde jeg i går, jeg var super fornøyd med den, så den gleder meg masse til å prøve videre, så det blir veldig greit å ha denne her. For den er veldig, veldig god, den er veldig mjuk og veldig, veldig fin kost, og den, ja, den gleder jeg meg til å begynne å bruke. Så det var jo alle innkjøpene jeg har kjøpt i det siste. Som sagt så kommer den nyen om sånn cirka 3 uker, og den blir exciting! Jeg gleder meg så sjukt selv, for dette er så mange gøye produkter der. Og jeg kan ikke vente. Men det er i hvert fall noen av de tingene jeg har kjøpt i det siste. Men vi snakkes i hvert fall i neste video, så ser vi. Ha det bra!